Ja, president, da regjeringen brøt den inngåtte avtalen med Høyre og Venstre, så falt hele avtalen i fisk. Fisk er også stikkord for mitt innlegg, men da på en litt annen måte. President, selvforsyningsgraden ser på hvor stor del av maten vi et i dag, målt i kalorier, som produsert i Norge. Selvforsyningsgraden tek derimot ikke omsyn til kostholdsråd, kostholdstrender, eller hvor mye mat som faktisk tilgjengelig i landet vårt. Derfor gir ikke selvforsyningsgraden, etter Høyre sitt syn, et godt bilde av matberedskapen i Norge. Den heller ikke et godt målbilde på hva produksjon som bør styrkes i Norge i fremtiden. I et kriseperspektiv vil den potensielle selvforsyningsgraden eller Norges beredskapspotensial være mer relevant. Den vil kunne ta omsyn til at vi i krise kan endre kostholdet ved å ete mer sjømat, både vildfisk og oppdrettsfisk. Og når det gjelder siste oppdrettsfisk, vil vi i kriser også kunne endre bruken av fôrvarer, mellom annet ved å bruke mer norskprodusert fiskmjøl og fiskolje. Selvforsyningsgraden slik den definert i meldingen er derfor en lite egnet parameter for å kvantifisere mattryggleiken og beredskapen. President, dette er også dokumentert i en rapport Menon har utarbeidet på oppdrag fra Nærings- og Fiskeridepartementet, hvor temaet var norsk sjømats rolle og verdi for matberedskapen i Norge. Rapporten fra 2023 konkluderte med at fisk og sjømat kan dekke en svært stor del av matbehovet ved en rekke potensielle kriser. Til dømes vil det gjennomsnittlige produksjonspotensialet fra sjømat gjennom året tilsvare 76% av energibehovet til befolkningen og en dekningsgrad i Norge på 110%. Et enkelt bilde illustrerer dette godt. Vi eksporterer over 40 millioner sjømatmåltider hver dag. President, alt dette viser at det blir svært misvisende og mangelfullt å ikke ta med den svært store norske sjømatproduksjonen i utrekninger om selvforsyning, mattrygghet og beredskap. Høyre og flere andre partier har derfor kommet forslag i saken om å rette opp denne uforståelige utelatingen av fisk og sjømat, samt forslag knytt til handelspolitiske interesser og til tilknyttet tema. Dessverre blir det ikke flertall for disse forslagene i denne salen.